Skjedde det igjen. Hva da? Det var en sånn der fattig... Hva heter det? Åh, vent, jeg tror jeg hørte det. Det var hushjelp og til hun der merkelig jenta. Ja, hun... Jeg bare går og henter noe og spiser på deg. Ok. Som har drept flere i byen i det siste. Du må ta morderen og drepe han. Jeg vil ha han død. Ok. Jeg lurer på om de kommer snart. Thank you.
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping. Jeg skal drepe deg!